Ja. Kiri, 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 kiri. Ja, vi hører det. Oh, shit. Nå. Ja, for god. Hallo, ga. Du feirer 10-årsjubileum på Seter her i år. Ja. Hvordan begynte det hele? Hvordan ble du budeie? Det begynte med at jeg vokste opp i fjøset til morfaren min. Han hadde kuer. Og jeg har liksom hatt ønske om å drive egen gård, men det er dyrt. Og det krever masse, så det hadde blitt. Og så sa mamma en gang at du burde jobbe som budeie, du. Så jeg, ja, burde jo det. Så jeg satte meg på dataen, googlet budeiejobber. Kom inn på, jeg synes det heter Seter-nettverket. Og da fant jeg budeiejobber, og sendte mail på alle på lista, visste jo ikke hva jeg gikk til. Og så var det en som heter Ingrid Lise, da, som drev her, som jeg fikk bedre kontakt med, og plutselig så var jeg her. Jeg tok toget med hund og masse bagasje, og så har jeg blitt her. Så nå er det 10. året. Jeg er her på Twist, Setra. Jeg klarer ikke helt å tro at det har gått 10 år. Det føles ikke sånn. Men jeg håper det blir 10 år til. Hvem er det som har gjort at du har holdt ut da? Det er først og fremst sjefene mine, for jeg mener det er viktig at du har gode sjefer. Og noe mer fantastiske. Og så er det geitene. Jeg har interessen for det. Jeg får liksom oppfylt hosa mi med dyr for året. Jeg blir fornøyd og rolig. Jeg får koblet av. Så dette er en form for å lade batteria dine da, framfor vinteren? Det er en veldig fin måte å lade batteriet på. Jeg kommer unna hverdagen hjemme og får litt avbrekk for alt. Og fyller på, koser med dyra, fått litt terapi. Og bare koser oss til litt jobb, men aller mest ferie. Hva er det du gjør nå, Siv? Nå sjekker jeg mjølka for blod og krumper, så at vi ikke sender dårlig mjølk på tanken. For vi har lite mjølk, så det er liksom toppkvalitet, så da må vi likeholde det. Det er helt slutt på håndmjølking på Seter her nå også. Ja, med mindre det er sykdom, så er det slutt på håndmjølking. Er det sykdom, dvs. Hudbetennelse, så må vi håndmjølke for å få geita antibiotika. Og da er det lettest å håndmjølke, for hvis vi får antibiotika og kommer på tanken, da blir teamet veldig sinte. Og vi får jo bord på fyr. Og så kommer Anne, melker opp i spannet. Nå må de stå stille, ellers kan hun spille. Siden ut på kvelden.